Denne videoen er sponset av Karlsen og Fritzøe Søgne. Velkommen til Lydbølgen julekalender. Pandemien herjer, og mange julekonserter er avlyst. I håp om å likevel kunne skape litt julestemning, vil jeg jakte etter 24 talenter som kan synge for oss. En for hver dag, helt fram til julaften. Bobilen er rigget om til et lydstudio. Sammen med den kjente TV-produsenten, Chris Thomas Johansen, legger jeg nå ut på en reise ingen vet hvor ender. Ja, sånn føler du det går med den programlederrollen din, Øystein? Nei, du vet, det er jo så som så, ikke sant? Det sies jo at en skal ikke begynne å... Altså, når jeg har en gjest i studio, så kan jo jeg begynne å fortelle om meg selv. Men det skal jeg jo ikke. Nei, jeg tror ikke det er lov, egentlig. Er det det? Som mye programleder, er det normalt? Nei, du skal ikke snakke om deg selv. Det er intervjuobjektet som er viktig. Ja. Og det må du passe på at ikke du går i den fella. Ja, at jeg liksom skal være så veldig viktig selv. Ja, for du er jo glad i å snakke om deg selv. Men du må snakke om objektet. Det er det viktigste. Ja. Ok? Men hvem er det vi skal til nå? Nei, vi skal til ei som heter Karoline Dubland Andersen. En vende. Ja, ikke feil det. Ja, så der oppe er det jo noen talenter. Ja, så jeg vet ikke noe om, og jeg har jo bare fått et tips. Et tips? Fått et tips, ja. Ok. Hvor gammel? Har du noen anelse? 24-25, tenker jeg. Ja. Det ble bra. Så kan jeg jo bare si en ting. Merk dere navnet. Sier ikke mer. Nå legger du i hvert fall forventninger. Ja, da legger vi forventninger. Hallo? Hallois. Der var du. Ja, Så koselig. ja, det må en Skikkelig si. julestemning. Så hyggelig at du stakk innom. Ja, Ja, det å bli invitert. Det var litt varmere her enn det var ute. ja. Deilig. Det er jo godt at vi får litt sånn vinterkull når det er Ja, det er desember. fint. I hvert fall sånn som i dag, når det er så fin blå himmel og Ja, ja, ja. frost på bakken. Og, ja. Ja, det er jo veldig fint. Mm. Ja, du må presentere deg selv. Jeg kjenner deg ikke. Ja, nei. Jeg heter Karoline. Ja. Jeg har en bachelorgrad i musikk og helse, så jeg jobber litt med som musikk/miljøterapeut på Moonlight i Vennesla. Så jeg jobber med musikk sammen med ungdommer. Så gøy. Veldig Ja, det er gøy. jo veldig gøy. Dritgøy. Mm. Så holder jeg jo på litt selv også da. Det gjør jeg. Synger Ja. litt og, ja. Så det er sykt gøy å bli invitert her. Ja, jeg fikk et tips. Ja, Ja. så gøy. Så det var veldig sporty av deg å stille opp på så kort varsel. Ja, men det er koselig det. Ja, veldig gøy. Og spiller du noen instrumenter? Bitte litt piano. Ja, Men ja, synger mest, hæ? prøver å lære meg litt gitar, men ja, det Ja. tar tid. Ja, Ja, jeg synger mest. ja, ja. Det gjør jeg. Ja, og det skal vi få høre snart. Men kanskje vi skal snakke litt først om den tida vi er inne i, jula. Ja. Og Mm. har du noe spesielt forhold til jula? Sånn, Jeg elsker jul. Jeg er skikkelig tradisjonsmenneske, og jeg elsker julemat og julepynt og julekos og julemarked og julemusikk. Alt som har med jul å gjøre. ja, Så jeg gleder meg veldig ja, til denne tida. Mm. ja, det er en fin tid. Jeg har Ja. allerede pynta hjemme. Ja, ja, du har det! Ja. Ja, det er jo litt sånn Kanskje forskjellig. Noen hiver inn juletre 2 dager før, og andre Ja. de begynner i november. Jeg pleier å være helt ekstrem sånn, nei, jeg spiser ikke pepperkaker før 1. desember, og pynter ikke til jul før det, men i år så bare røyk alt. Ja, alt røyk. Ja. Ja, men det er jo godt det at Nei, men det er jo noe med det å holde på litt hjemme, og det er jo litt sånn i disse tidene nå, at vi må være litt hjemme og sånn, og da har jeg inntrykk av at folk pynter litt ekstra, og gjør litt ekstra ut av det, ja. Mm. Så det tror jeg ikke du er alene om. Nei, det er bra. Ja vel, så hvor er du fra? Sånn, Jeg er fra Vennesla. ja, Vokste opp på Lomkjønn. ja, Nå bor Ja. jeg på Vigeland da, så da bor du på Vigeland. ja, men fortsatt i Vennesla. Ja, ja. Ja. Jo, men det er jo en verdenskjent plass det, Ja, ja. etter hvert. Ikke langt ifra. Nei. Så det er jo ingen dum plass å komme fra, Nei. sier de. Nei. Ja, og vi skal synge en sang i dag. Ja. Så må du fortelle litt om hva du skal synge.
Du, jeg tenkte vi kunne Gi meg handa di, venn. Jeg synes den er fin. Den er så fin. Ja, den er veldig fin. Ja, og så tror jeg det er noe med å liksom bare huske litt på det, og se hverandre litt ekstra i sånn mørketid. Kanskje spesielt nå, som det er litt sånn koronatilstander, og folk er kanskje litt ensomme, trenger en hånd å holde i, og ja, noen å være sammen med. Jeg tror at av og til så kan vi henge oss opp i, ja, sånn som jeg sier, julepynt og julegave og alt som har med jul å gjøre. Og så glemmer vi litt sånn det der med å bare ta seg tid til å være sammen og se hverandre. Ja. Så syns den er veldig fin. Ja, den er det. Betyr den sangen noe for deg sånn, utenom det sånn? Det er jo en sang jeg har hørt fra jeg var liten, og som... Ja, kanskje når Kurt Nilsen kom med sin versjon av den, så har han liksom gått på repeat i jula når vi pynter juletre, og ja, litt sånn i. Så den er jul. Ja, han er det. Han ble det. Han ble det. Ja. Ja, vi kan jo prøve litt. Se om vi får fram noen fine noter. Ja. Toner. Gi meg handa di, venn, når det kvelder. Det blir mørkt og vi trenger ei hand. La deg ljosa og venn legge i tanker, fylje oss inn i drømmers land. Gi meg handa di, venn, når det kvelder. Det blir mørkt og vi trenger ei hand. Varme tanker og hender som som sol over frossen jord. Kjenne varmen fra en som er nær deg. Gjev langt meire enn store ord. La varmen fra en som er glad stjerner i mørkeste natt. Gi meg handa di, venn, når det kvelder. Det blir mørkt og vi trenger ei hand. Det blir mørkt og vi trenger ei hand. Deilig med jul. Tusen takk skal du ha. Ja, takk for at du sang veldig fint. Takk. Jeg ble veldig, veldig positivt overrasket. Så koselig. Ja. Tusen takk. Ja, så det var helt nydelig å høre på. Veldig, veldig fint. Ja, fikk julestemninga. Ja. Ja. Så bra. Det ja, og ønsker du deg til jul da? Koronavaksine, er det lov å si? Ja, det er lov å si. Nei, jeg vet ikke. Jo, du sa det jo just. Ja, det må være det. Ja. Det må det være. Og ønsker du deg til jul? Nei, jeg pleier å si det at vi er jo veldig rike, så vi har jo alt. Ja. Så hva skal vi egentlig ønske oss? Hva skal vi ønske oss? Nei, det kan du si. Nei, så vi får ønske oss litt mer tid med de nærmeste, kanskje. Ja, det er fint. Det tror jeg, som du sa i stad, at vi får
senke skuldrene litt og prøve å få mest mulig tid sammen med de som er glad i. Da. Ja, enig. Enig. Skal vi prøve på det i år? Det skal vi satse på. Ja, men da må jeg takke for at du kom. Takk for at jeg fikk lov å komme. Og så Veldig gøy. Ønsker deg riktig god jul. I like måte. Og din familie, og så takker vi for i dag. Ja. Ja, ok? Takk for i dag. Denne videoen er sponset av Karlsen og Fritze, sangene. Produsert av Scream Media og Lydbølgen.